I dette tipset skal du få se hvordan du kan lage tøffe, håndtegnede ikoner I PowerPoint. Så blow the mind av dine kunder og kollegaer med dette trikset. Ikke gå glipp av denne. Følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dagens tips skal du få se hvordan du kan gjøre om standardikonet I PowerPoint om til lekkere håndtegnede ikoner som gjør at dine PowerPoint-slides gjør inntrykk og skiller seg fra mengden av alle andre presentasjoner. Mange bruker I dag ferdig maler og den superkule AI-en som innebygd I PowerPoint når man skal lage en ny presentasjon. Men mange av disse PowerPoint-presentasjonene lette å kjenne igjen, mangler særpreg, men kjennes alt for like ut. Noe som dessverre ikke alltid imponerer og gjør inntrykk. Men ved hjelp av bare noen få klikk kan du oppdatere standardikonene som du har brukt I presentasjonen din med lekkere håndtegnede ikoner som skiller deg fra mengden av alle andre presentasjoner. Og det kjempeenkelt å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp PowerPoint. Det første du kan gjøre å finne et stilig ikon som du liker. Velg sett inn her oppe til venstre og ikoner som du finner litt lengre til høyre på menybåndet. Her har du over 350 forskjellige ikoner å velge mellom. Så sjansen stor at du finner et som passer fint til din presentasjon. Her tror jeg at jeg går for denne sofaen. Når du har funnet ikonet du vil jobbe med, klikker du på det og avslutter med å velge sett inn slik som dette. Juster størrelsen på ikonet slik at det blir så stort eller lite som du vil ha det. Dette tror jeg blir bra. Høyreklikk på ikonet og velg konverter til figur på menyen lenger ned. Nå kan du høyreklikke på ikonet en gang til, og denne gangen velger du først grupper og så del opp gruppe slik som dette. Alt du trenger for å gjøre om ikonet ditt til et stilig håndtegnet å markere alle delene. Gå opp på menybåndet og velg enten figurfyll eller figurkontur. Før muspekeren ned mot skissert og velg en av de ferdige håndtegnede strekene. Jeg tror denne blir bra. Og vips, så har du et ferdig håndtegnet ikon. Gjør ikonet enda litt tøffere ved å legge litt farge på det. Høyreklikk på sofaryggen og velg fyll, og så en farge som du synes tøff, slik som dette. Nå tar du den nedre delen av sofaen og gjør på samme måte. Da har du fått et tøft ikon som du kan sette inn I presentasjonen dine og lage noe som for eksempel dette. Eller bruke til å lage animasjoner og forklaringsvideoer som dette. Smart, ikke sant? Ja. Sjekk ut den PowerPointen her. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss? Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår eller følg bloggen vår. Vi kommer med nye tips og artikler hver eneste uke. Vi ses I en annen video.